Jeg skulle gå rate og legge opp en plate. Da sjølveste sjefen i kålinga prate. Og på kontoret, der sa den store. Ordrene få, men vi vet hva som skal til. Kvitte for lønna, nå er du sagt opp. Så gikk av velta platan jeg har lagt opp. I dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag. Ha det nå gutta, jeg hoppet og skuta. Så hiv deg verktøykassen gjennom ruta. Og neste tema, og fyll ut et skjema på arbeidskontoret og fortell om problema. Jeg skrev at samfunnet også er rotvelt, og hele landet skapt som et gammelt spisthelt. Men i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag. Jeg dro hjem til kona og ga noen kroner. Hun sa det rekker ikke langt åt fire personer. Da tok jeg en ranger, så begynte jeg å krangle. Hun sa, nå bytter vi rolle, det skulle bare mangle. Nå steller du ungene og huset vårt. Jeg tar meg vaskejobb på plasskomfort. For i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag. Jeg har jo en krager, jeg er ganske mager. De kalt meg for Jesus i gamle dager. Bør så jeg ladja, nå sløkker jeg snadja. Nå skal jeg på lang tur for dømte padja. Tur retur helvete og himmelens land. Og så til sjefen for å spøke for han. For i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag, i dag er det frigjøringsdag.